Lille speil på veggen der. Hvem er sykest i verden her? Ja, det er fortsatt oss. Norge ligger på verdenstoppen i sykefravær. Men nå kommer arbeidsministeren med en kur. Norge, vi topper altså statistikkene for sykefravær, noe vi har gjort i mange år. En liten og lite oppløftende og lite bærekraftig statistikk, mener mange, som regjeringen nå skal pynte på. Tilskudd til ekspertbistand skal styrke arbeidet med et godt arbeidsmiljø ved å spisse bistand til den sykemeldte og bedriften, heter det. Arbeidsminister Anniken Hauglie, hva er det egentlig dere lanserer nå? Ja, dette er jo et av flere tiltak i den nye IA-avtalen, altså avtalen om et mer inkluderende arbeidsliv som myndighetene og partene signerte sammen i fjor. Dette var et av de tiltakene som partene var veldig opptatt av, nemlig at langtidssykmeldte, altså hvis bedriften trenger ekstern hjelp, hvis det er særlige tilfeller som bedriften selv ikke kan, eller virksomheten selv kan håndtere, så skal man kunne få hjelp utenfra fra en ekspert. Og der setter vi av 50 millioner kroner til den type oppfølging av de sykemeldte. Og så sier vi også at all den hjelpen som virksomheten skal be om, må det være enighet om mellom arbeidsgiver og arbeidstakersiden. Så dette er et av veldig mange flere helt nye tiltak i den nye avtalen. Si et av mange tiltak, men akkurat kan du bare forklare hvordan skal dette funke egentlig? Skal ekspertene komme løpende ut? Hva slags folk er det? Hvordan er det dette skal gi en effekt egentlig? Nei, det er jo litt avhengig av hva som er utfordringen da, på arbeidsplassen, hva sykemeldingen skyldes. Veldig mange bedrifter og virksomheter er jo omfattet av bedriftshelsetjeneste, alle er jo ikke det. Og bedriftshelsetjenesten har jo heller ikke alle type faggrupper, så det kan være en ekspert i konflikthåndtering, det kan være en ergoterapeut, det kan være en psykolog, altså det kan være ressurser som bedriften selv ikke har, og som kanskje kan bidra til å løse utfordringen med sykemelding. For det er at i dag så er det mange som er langtidssykemeldte. For hver måned som går hvor man er sykemeldt, så øker risikoen for at man ikke kommer tilbake til jobben i det hele tatt. Og langvarig sykefravær kan også øke risikoen for at man kanskje kommer over i andre trygdeytelser senere. Så det er viktig for partene og myndighetene å sette inn tiltak som gjør at man raskere kan komme tilbake igjen til jobb og få den hjelpen man trenger for å kunne komme tilbake igjen til jobb. Ingen tvil om diagnosen, men altså det er snakk om 20 000 kroner maks, og da skal man også skrive en rapport etterpå, den eksperten som kommer. Så nevner du flere tiltak, og så sier dere at dere har satt dere veldig ambisiøse mål for å få ned sykefraværet med 10%. Hvordan kan du peke på at dette vil gi noen særlig stor effekt? Ja, dette alene løser nok ikke problemet. Er det noen andre av disse tiltakene som dere sier dette kommer til å funke? Så da vi skulle signere IA-avtalen på nytt i fjor, så var vi opptatt av å ha en annen innretning enn tidligere, rett og slett fordi at IA-avtalen de siste 17 årene har ikke vist gode nok resultater, nesten ingen i det hele tatt faktisk. Og vi var veldig tydelige på at en ny avtale må ha en annen innretning enn de gamle avtalene hadde hatt. Og det ene er jo at vi nå gjør IA-avtalen, altså vi nå sier at virkemidlene skal gjelde hele arbeidslivet. Tidligere så gjaldt det jo kun de som hadde signert en avtale, så det betyr at hele offentlig sektor var en del av det. Stadig færre i privat sektor var en del av avtalen og hadde tilgang på hjelpemidlene. Så nå er dette en avtale som gjelder for hele arbeidslivet. Det betyr at bedriftene som trenger hjelp, de kan gå til NAV, de kan gå til arbeidslivssenterne. De kan få tilgang på dette virkemidlet som vi nå lanserer. Men i tillegg så skal vi nå utvikle egne bransjeprogrammer, 8 bransjeprogrammer. Fordi vi ser at det er veldig ulike utfordringer i de ulike bransjene. Da må vi også møte det utfordringsbildet litt ulikt. Så det alene med hjelp til ekspertbistand, det løser ikke problemet, men det er et av flere virkemidler som vi tror kan bidra til å løse problemet, og som partene selv har vært veldig opptatt av, og da valgte vi å lytte til det. SV-leder Audun Lysbakken, velkommen. Takk. Fornøyd med at bedriften nå skal få eksperthjelp, tror du det hjelper? Altså, dette synes jeg høres ut som et godt forslag. Det er et eksempel på en måte å tenke på som vi trenger mer av, nemlig å følge opp folk i stedet for å gi opp folk. Dessverre så står det jo i kontrast til veldig mye av det andre som denne regjeringen satser på, som jo har vært en lang historie om usosiale kutt som har rammet folk som har slitt i arbeidslivet, om alt for lav bemanning i NAV på grunn av kutt der, og om kjempelange ventetider på tiltak for de som trenger det.
Og dessverre så er det jo heller ikke dette lille forslaget som er dagens store nyhet, men det er kuttet som Anniken Hauglie har servert gjennom VG, som altså betyr dype kutt i de allerede svært beskjedne summene som syke unge har å leve på, gjennom enda et kutt i arbeidsavklaringspengene. Og det sier dessverre noe om hva som er hovedinnretningen til denne regjeringen, en usosial politikk, hvor man i stedet for å følge opp folk som er syke, gir opp folk som er syke, og det fører altså til dårligere resultater, ikke bedre resultater. Anniken Hauglie, dere, den nyheten Audun Lysbakken refererer til, det er at dere kutter minstesatsen for de som går på arbeidsavklaringspenger som er under 25, fra opp under 200 til 130 000. Hvorfor gjør dere det? Altså det vi gjør er at vi tar ned ytelsene for de yngste på samme nivå som ytelsen er for unge, altså andre ytelser for unge, altså både introduksjonsstønaden, kvalifiseringsprogrammet som Lysbakken selv innførte, har det samme stønadsnivå som vi nå gjør for unge på AAP. Dette er jo anbefalinger som vi har fått egentlig over flere år å gjøre dette, og en av noen årsakene er at vi har hatt over mange år hatt en stor utfordring med at mange unge faller utenfor. Det blir gående lenge på ytelser, kommer seg ikke tilbake igjen i hverken jobb eller skole eller aktivitet. Dette har vært en utfordring som økte voldsomt under den forrige regjeringen, som vi satt som mål å gjøre noe med. Men det vi også gjør noe med, samtidig, og det er viktig å understreke, når vi nå tar ned ytelsen til det samme nivå som unge på andre ytelser får, så sier vi samtidig at krone for krone av det vi sparer inn skal gå til å følge opp samme gruppe. For det er jo nettopp tett og tidlig oppfølging som har vært en av hovedutfordringene tidligere. Mange blir gående veldig lenge uten å få nødvendig hjelp og oppfølging. Og så er det viktig å huske på at av de unge som går på AAP, av de unge under 25, så er det sånn at de får i dag vesentlig mer enn jevnaldrende på andre ytelser, og de får vesentlig mer enn jevnaldrende som er i læra eller studerer. De aller fleste unge som kommer inn på AAP har for det første lidelser som aktivitet og jobb ville vært bra for dem, altså lettere psykiske lidelser. Det store flertallet kommer jo heller ikke fra jobb, så det betyr at de fleste unge som kommer inn på AAP, de går ikke ned i inntekt, men de går betydelig opp. Men det viktigste med endringen er den tette oppfølgingen som vi nå samtidig foreslår, ved at krone for krone går til å følge opp samme gruppe. Lysbakken, er det ikke en dårlig motivasjon å gi de som går på arbeidsavklaring, som er unge, mer penger enn de som driver med andre ordninger? Altså, sammenlignet dette med ungdom som studerer eller går i læreren, det blir litt som å si at det er urettferdig at en alvorlig syk får gratis helsehjelp, mens vi som er friske ikke får noe. Altså, men motivasjonen som ligger i bunnen? Men dette er jo mennesker som, hvis du ser det opprøret som har vært mot regjeringen sin kuttpolitikk i arbeidsavklaringspengene, og det har vært enormt mye bråk, for det som skjer rundt om i landet nå er at mange mennesker kastes ut av disse ordningene, over på sosialen, henvendes til å leve på ektefeller. De kommer ikke i jobb. Av det ideen om at fattigdom inspirerer folk til å komme i jobb, eller at fattigdom kurerer folk som er syke, er feil. Fattigdom holder folk nede. Når man gir opp folk, så blir resultatene tilsvarende. Resultatene er jo ikke gode. Det blir flere uføre. Det blir lange ventetider under denne regjeringen. Så det vi må gjøre i stedet for, det er å følge opp folk. Men der også har jo regjeringen også kuttet i NAV, for eksempel, sånn at ventetidene på tiltak er kjempelange. Oppfølgingen av mennesker på arbeidsavklaringspenger er alt for dårlig. Og så kommer de nå da, og så skal de endelig få bedre oppfølging av de yngste, men da skal det jammen meg finansieres med mer fattigdom for de det også. Og så må vi huske at dette er en regjering som altså deler ut milliarder av kroner til de rikeste i dette landet. Da er altså moralen at bare folk får mer av staten, så yter de mer. Mens for de fattigste så er det motsatt. Der er det sånn at jo mindre folk får, jo mer kommer de til å yte. Sånn er det ikke. Det er riktig at vi har gjort ganske mange endringer i velferdsytelsene, og begrunnelsen for det har vært at vi har sett evalueringer og gjennomganger som gjennomgående har vist at ytelsene og oppfølgingen ikke har vært god nok. Arbeidsavklaringspengeordningen har vært evaluert opp og ned av stolper, har fått kritikk fra nær sagt alle vinkler og hold fordi den ikke har vært god nok, og vi ser at hovedtyngden av de som kommer inn i ordningen, så ville arbeid og aktivitet faktisk vært det som mest helsebringende for dem. Så det du sier nå er egentlig at ordningen ikke fungerer noe bra? Ja, det er jo derfor vi gjør dette. Fordi
vi har jo evaluert veldig mange av de ordningene som vi har, og gjennomgående så viser de at de er ikke gode nok på nær sagt noen måte. Og det verste man kan gjøre med folk som trenger arbeid, aktivitet og oppfølging, er jo at de blir gående opp og si i fred uten tett oppfølging til ventetidene. Jeg er glad for at Lysbakken er opptatt av å få ned ventetidene, men det er betydelig lavere nå enn da han selv styrte, både i helsevesenet og faktisk i NAV. NAV også har jo fått mye flere ressurser nå enn før, både når det gjelder personell, men også når det gjelder verktøy. Verktøykassen til NAV var ikke god nok før. Alt for mange ble gående i årevis uten hjelp og følging. Og jeg synes det er ganske forstemmende å høre hvordan Lysbakken så lett hopper over det som har vært både folks behov, hvilken hjelp folk faktisk har hatt behov for å få, og de evalueringene som har vist at systemene våre har bare ikke vært gode nok. Nå ser vi jo det er færre unge på NAV. Vi ser at flere unge fullfører og består videregående skole. Vi ser at antallet og andelen unge utenfor jobb og skoleaktivitet går nå for første gang ned, og det burde jo alle være glad for. Ikke minst også SV, som i hvert fall sier at man er opptatt av å gjøre noe med fattigdom, og jobb er den viktigste virkemidlet mot fattigdom. Jeg tror at det er 6 år ved makten som har regjeringen ta ansvar for det som er situasjonen. For eksempel at det blir flere uføre, ikke færre. For eksempel at ventetidene på tiltak for unge med nedsatt arbeidsevne er fryktelig lange. Og det peker altså på det som er hovedproblemet til denne regjeringen. I stedet for å gjøre noe med systemet, så kutter man. Man oppnår altså resultater i hermetegn ved å lempe folk ut av arbeidsavklaringspengeordningen, for eksempel, over på sosialen. Nå ser vi at sosialutgiftene i mange kommuner eksploderer, og det er ikke å løse problemet. Det er tvert imot å støte folk ut. Nei, dette er virkeligheten til folk, og dette er jo ikke jeg som har funnet på. Se på hva aksjonistene for arbeidsavklaringspenger sier rundt om i landet, og sier at det er bare retorikk. Dette er virkeligheten til mennesker. Mennesker som har en fortvilet livssituasjon på grunn av den politikken den regjeringen fører, og den gir ikke folk jobb. Og, sant? Det som er... Men Audun Lysbakken, man må også gå til motivasjonen. Og for å spørre Anniken Hauglie om det først, altså når du kutter i arbeidsavklaringspenger for unge, det er et kutt, det er motivasjon med et kutt. Hvorfor tror du ikke det funker på eldre arbeidstagere? Altså det sykelønnsordningen, den ligger jo støtt. 100%. Det vi gjør nå er at vi følger opp, vi har hatt et ekspertutvalg som jobber med sysselsettingsutvalget, som har kommet med en anbefaling om å gjøre dette for unge, og hvor de viser veldig tydelig at for de unge som går på arbeidsavklaring... Ja, anbefalt å kutte i stønadsordningene, altså at arbeidsgivere i hvert fall må bidra til å betale for regningen for sykefraværet, også i stor grad pekt på at arbeidstagere bør det. Samme utvalget. Ja, sykelønnsordningen har vi sagt at ikke vi skal gjøre noe med, og vi inngikk jo inn samme avtale med partene før jul. I avtalen så inngikk jo også en avtale om at man ikke skulle røre sykelønnsordningen i avtaleperioden. Nå sitter partene... Så dere kutter bare for unge, men dere har avtalt dere bort fra å gjøre det for eldre? Ja, vi har avtalt med partene om at ikke man skal gjøre noe med sykelønnsordningen, og nå sitter også partene i sysselsettingsutvalget og diskuterer sykelønnsordningen. Mener du det burde vært gjort? Nei, jeg mener ikke at man skal gjøre det, men jeg er opptatt av å få ned sykefraværet, fordi et langt sykefravær øker sannsynligheten for varig permanent utenforskap, og derfor er det så viktig nettopp at man tar tak i sykefraværet. For de unge så er situasjonen er litt annerledes. De fleste unge, nær 80% av de unge som kommer inn på AAP, så kommer de ikke fra jobb. Det betyr at de går betydelig opp inntekt, ikke ned. Og det betyr også at den dagen de er ferdig på AAP, så kommer de sannsynligvis til å gå betydelig ned i inntekt. Men det viktigste med dette forslaget, det er at vi nå bevilger den samme summen til tett oppfølging av den samme gruppa. Og man må være klar over, når man har sett de evalueringene... La Lysbakken svare på det. Altså, det kommer jo tett oppfølging med det, er det samme beløp som brukes. Ja, er det ikke fornuftig? Er det fornuftig at en gruppe som er utenfor sånn selskap... Hvis det kommer tett oppfølging, så vil jeg si endelig, for det er jammen på tide. Men det er jo ingen rimelighet... Jo, men det er jo ingen rimelighet i at det er altså de unge på arbeidsavklaringspenger som selv skal betale for det, mens denne regjeringen har så ufattelig god råd til de som har mest makt og rikdom i dette landet. Og så til motivasjon. Sant? For dette er jo, sant? Dette er jo, vi er alle enige om at det skal lønne seg å arbeide. Vi skal ha en arbeidslinje i Norge, men denne regjeringen har en fattigdomslinje. De tror at fattigdom inspirerer folk til å komme ut i arbeid. Og i det ligger jo det, i det Anniken Hauglie sier, en tanke om at grunnen til at folk
ikke er i arbeid, er at de ikke vil være i arbeid. Det som er min opplevelse... Snakker utgangspunkt om å være syk litt også. Nemlig, ja. Fordi poenget er at de kutter da altså i ytelse etter ytelse for folk som er syke. Arbeidsavklaringspenger, alderspensjon for uføre, forsørgertillegg for uføre. Så det denne regjeringen egentlig sier er at kanskje de syke ikke er syke. Men det dette samfunnet skal kjennes på i stedet for... Det må Anniken Hauglie få svare 10 sekunder på, for så er sendingen over. Hva skal vi gjøre med arbeidslivet? Altså, de aller fleste som kommer inn på denne ytelsen, så vil jobb og aktivitet faktisk være det mest helsefremmende for dem. Og det viktigste for denne gruppa også er jo mye tettere oppfølging. De mangler utdanning, kompetanse og hjelp til å komme seg over i arbeid og aktivitet. Og det gjør man ikke ved å gjøre det som Audun Lysbakken sier. Tvert om, det er et oppskriften på varig permanent utenforskap. Takk til Anniken Hauglie og Audun Lysbakken. Dette var et Politisk kvarter. Mitt navn er Trond Lydersen.